Så kommer vi bare synge ordet av vi. Gjør det. Bøn. Så skal vi få ta ordentlig fri litt. Så skal vi ta enten skjermen. Og så får jeg bia. Og bøttene til du etter. Ta jeg bia, så sier jeg til deg samme etter nå. Gå i Jesus. Takk for det. Takk for jølene. Takk for at du var føtter. Gå i Jesus. Jeg ber for det som det er. At ød som kommer å si av nærke. At jeg kommer fra ter. Takk for dere foreldre. For ommer og apper. Og alle dere familier. Takk Jesus. At du kan svere til dere. Vær til dem sjuka, og til dem gamle, og til dem som ensomme. Hjelp oss å være noe for noen annen. Takk, Jesus, for alt. Amen. Fantastisk. Og i dag får vi høre søve, og vi får søve dukkeløk, og kanskje etter å høre noen ære søve. Så det blir ordentlig spennende. Og onkel Karping blir det. Så jeg håper at det er for at hun er det kom, og alt det som hytter ganske høy mannen fra. At det er øyne for når han er kvi. Så vi får synge en sang av treet, og så kommer Sunva og forteller dere om en søv. Kjør så. Thank you.
Hei, nu får jeg fortelle deg om en søve om en lytle stjøtene. Og denne søven faktisk ut fra tvøy med versene i bøyplinene, så jeg heldig for å begynne vi å lese de versene. Det første verset til i Matteus 2:9. Og her stender, og stjøtene som tar høyt å se her estre, Jack Firetøymon, inntil hun kom og var standende oppe i iver her badne vær. Det handlar om de stjøtene vurste vismennene om det. Og hitt verset til høyselsøks og som realene kjenner til Johannes 3:16. Tøy så elsker jeg god høymen, at han gav sånn sønn hinn øynbarna, for jeg kvart han som tror at han skal ikke fortepast, men hava evigt liv. Til lykke som utfra hesen bare om versen om henne søvann Og hun byrja vi tog at en dronkår som stender om kvölde til december han hygger ut. Og det mega flott her kvölde, stjøtne klost. Og han stender og hygger opp, så sier han, pappa, kvart av hva som stjøtnen her? Er jævla stjøtnen? Pappen, han kommer ut til dronkår, han sier vårt og kvart. Du blir slett ikke stær her oppe i luften. Til jævla stjøtnen, hun ikke her. Her hun ikke? Nei, sier pappen. Hon ikke her oppe langer. Åh, sier drankeren. Det visste jeg ikke ordentlig. Åh, sier pappen. Har jeg slett ikke fortalt det her søven om jævla stjøtene? Nei, sier drankeren. Gå og fortell meg henne. Ja, sier pappen. Og så sier han at øynene før, realia lengk så igjen, realia lengk vekk ut i rymdene, så var det en lue til stjøtene. Hon var faktisk den minste stjøtene henne oppe. Og så kallade han bara Lutla stjötna. Och Lutla stjötna, hon var faktiskt nog så tjätt. Och det var inte tog jag hinna stjötna ärka henne. Det gjorde hon något som nästan var värre. Det ignorerade henne fullständigt. Det helt hon var allt för lojtel till att härtumta snacka vid henne. Och hon var så tjätt till stjötna. Det snackade alltid sin examen. Hon slapp ångan göra vid. Och särskilt i er kvölde så snackade stjötna så rädliga nek. Det här är det hårsta jag. Et av en planet lett vekk nere av hjørne. Her skulle en konger være føtter. Og det er et hårst til at det er som kongeren, han har en særlig båskap som skulle brøyte til en høymen. Og det som stjøttene var spettest på, det var til at han stjøttene, som lyste bjørstes til nåttene, hun for å få en særlig høyer. Så stjøttene, derfor er det jeg så klarer. Der finner hun hele stjøtene av bosta og bosta seg, så det ble hun ekstra blekker og kunne lyse ekstra bjørst. Atler uten lytte stjøtene, hun ble bare ignoreret etter. Og hun var så rævlig kjett. Til hun også sier, hvordan skulle hun ha en nærkere chans å lyse bjørst? Hun hekk ordentlig av tinten og så kjett hun var. Til hun var lytel og hun var heldig å bli en bosta eller nærkere. Så hun vant ikke en nærkran chans, hun var så tjett. Og nå hørte hun henne stjøttene begynne å råpe. Til natt av kongren var fattor. Og så hukte lytte stjøttene nye. Og lengt her nere. Her sa hun en mann og en kone. De var ved til en by som Betlehem. Og de lytte stjøttene sa til at de løyte av et rangstand i akvillese. Og lytte stjøtnen, hun tok av sin synd ut av munnen, til de løyte og løyte, og hva skal hun huske seg til at det var menneskene var faktisk av synd som stjøtene. Her var jo noen mennesker som slett ikke var særlig fint. Til alle senere det kom, her var det slett ikke plass for dem. Men til enda så funnet de seg et sted og et slite gammelt fjøs. Og lytte stjøtnen huske seg at hattet var en løyen mat som han kunne ikke være føtter. Og så mitt om natten bæra stjøttene seg også, så var dette lytte badene født. Og mamman, hun badlet i det, og leide henne kroppe. Og lytte badene, det skulle være Jesus. Og henne stjøttene, det er sånn at, altså, dette kan ikke passe. Konger og jeg vil rydde. Dette kan ikke være den kongeren. Videre ble denne lumpeier. Og som ble ytler, og som ble kjetter. Det var ordentlig skuffeier. Men lytte stjøtene, hun ble via hitje etter hennes lytte baden, og så fikk hun akkurat en tanke. Altså, lytte baden, det måtte være en konger, det var bare lytte igjen.
Til lilla stjarnan hon visste det at Jesus han kunde godt ha valgt å være født rundt stórum flottum slotte og haft nekk frú kvalt rundan om seg. Men han valde det, han var eimjogur og valde det å være føddur og gjennom fjósi, å være føddur fatekur. Til han skulle være kongur til öll, han var komin að gjørna fyrir öll, bægi til fatekur og til lutla. Og av öllu stjötnun í himmalum, så var lutla stjötnun den oina som var fengi til að bóskapin til kongsnun, det var kærlöyt. Og lutla stjötna, hon ville så øyla gjerne släppa nema vid etta lutla bytta badne. Så hon rönti allt hon kom til å stretcha seg og lysa alla av hennar nyra hjørna. Hon ska en bjärstager og bjärstager. Og så strålna holdt til Betlehem til fjåse og inn til lutla Jesu badne. Og hina stjötnar ter undraus, ter er du ångan du ser lutla stjötnar skoina så bjärst. Men det var en bänkna för hon lustig förbjärst att hon får bränna ut. Stegga, stegga, du må inte vara lysa så bjärst så där du får bränna ut. Men lustig att hon hörde slett. Hon bara huxa i om det att hon måtte halda lustig Jesu barn i höjt. Så alla nattna så lustig lustig att hon och Jesu barn så där fick hild i värmen om nattna. Och ta det så blev morgon. Så var lilla stjärna faktiskt veck och picke lilla och grå. Oj, när stjärna var chatta lilla stjärna är ju mer. Hon har bränt ut. Hon har brukt alla sina krafter på att hitta Jesu barn att hon har lärt sig bränna ut. Och så säger pappen, hatta väst jag hövan om jävla stjärna. Ha, sitt drönkarna var så chatta. Är hon så släckig? Jo, säger pappen, till varst du kan ta som lilla stjärna gör det. Det var något otroligt. Hon gav sitt liv för att Jesu barnet kunde hålla sig höjtan. Och hon finns ju den stora höjren efter fyra. Och vi får alltid att minnas denna. Du vet inte kvart. Kvarje jul tar vi ett halda föringar där för Jesu barnet och minnas att han blev föddor. Så pyntar folk runt om allan höjmen träje och ovasta träje. Här sätter de stjötterna för att minnas till stjötterna som lustig jula natt. Hatta vær om jólastjörnuna. Det är att det är hjärtat.
Jeg vil få det stærke. Prisa og lova gode til alt her, ut av det stærke år. Så er det som dømes. Fyrir það setja tempi að lýtsin dróp. Svo bönn og ung og eldri ung og eldri eldri ung kom öll lösa sig upp. Helst það? Svo fyrir það syngja tvo sjöngjur som er nokk svo stortlir. Og aftan að það svo fyrir það hefa en að kapping. Svo við fyrir það sind festlit. Þið klar? Ja, svo syngja við tvo sjöngjur. Joint som øyder slederokk. Det noen som kjenner den? Kjenner de den? Ja. Ok, så får jeg vidt at gjøre det her. At jentene tar synes jeg ha fast. Og så drønnsene synes jeg det som kommer rett nå. Ok? Jenter og mammer og ammer. Og, ok? Synes jeg ordentlig vel vi. Her drønnsene. Yeah.
Okay. Nu får vi denne kapping. Og jeg har faktisk langt å be en mamma og en pappa vi sønne bøtt noen. Det vi. Men alt skulle være vi allukket. Okay. Så, Joni og Selja. Kom her. Birta, Annika og Linnea, hvor det? Her var det. Så ikke det slik. Ok, tid til høstmennene. Og tid til høstmennene, ok? Det som heter kan gråte på. Det det at alt tid som høstmennene, tid til halte vi tar imen, ok? Det skal stande her, yes. Og tid som høstmennene, tid til halte vi tar imen. Ok? Og hvis det så lett ikke har vært klokere til Sverige, så kan de spørre til om hvis de ikke var ut. Hva skjer vi her oppe? Med til Johannes og Hanna. Ok? Ja, Hanna, du heldt ikke Anna og Søljo. Johannes heldt vi fem. Ok. Ok, det som dere går ut på, det og her en sånn her som sier som ser her. Har du det? Ok? Hvis de kjenner Sverige til Molorsdag. Ok? Hvis de vet at Sverige, så drønner de det i fred trusset her. Så slipper de Sverige. Ta han som trusset først, slipper de Sverige, ok? Og her komma rikare heter. Ta första heter bara för jag vill säga att det går ut på, okej? Visst det tittar det väl. Här. Här är några emojis. Så skulle det gita att det är faktiskt en söva ur bibeln. Kom det gita att det är en söva? Ja. Att det tälls vi hesfilm. Hatta sig utlevera. Adam og Eva, treje om kunnskap, så øvde de av fruktene, og så ble det begge bensjen, så funnet det av at det ikke var noen klæven, og så fikk det klæg. Ok, det passer. Og, nå har jeg flyttet etter. Hvis hatt jeg talt vi, så det finnes jo fem sti. Ok, og det er jeg som skriver her, det er litt 8, og det er litt 2. Ok, har du skilt det? Hvis man ikke er skarft, så får man minus 2. Ok. Det klar? Og hvis det vite, så kunne det gått hjelp med så måtte det må lukke på klofladik. Ok, og det faktisk, man kan også godt, altså man pjørs til alle sønne, men man, men man kan godt. Ok, det lukket ned lengt fra nå? Ja. Ser jeg det? Ok, så kommer neste spørsmål. Birta, hvis Annika vil si, hvor det? Samson. Yes, at det var Samson, så det det. Yes, vi må klappe for dem også. Ja, fem stil i 8. Fem. Ok. Som det neste. Det kommer 3, 2, 8, 0. Ok, så jeg hva det? Jonas og en kveld. Jonas och kvällen. Yes, det passar. Fem till i 2. Okej. Ska vi kvada golvet så att röka? Det är säkert mer rätt först. Här. Okej? Okay. Ja. Fint. Så kommer den nästa. Som är sin till Sverige och grann. Bra ut. Hatt där. Okej, okay, Annika visste. Hur var det, Annika? David spelade harpa. David som spelade harpa. Det passar, det var David. Ja, yeah. Okej. Okay, heter här. Känner också jämt ut. Ha? Okej, okay, nu kommer jag helt vän också special, men vi prövar. Här. Den. Ok, her var det kanskje. Yeah. Johannes Døyberg. Jonas Jørs Anna. Ja. Ok, hva gjør vi nå? Ja, vi ser vi gjør, ja. Ha? Har det vært, det er tutsje planer. Vi ser vi har 2 stil til de 2.
Og ikke minus. Halt ikke. Jeg aldri vil det nok så fint etter som det gjør, ikke det? Ok. Nå må tid ordentlig dere sammen til begge. Så kommer den neste. Takk om her. Annika, hva heter det? Elias, tata regner. Elias, det passer. Balsprofeten, tror du det? Tror du det da? Ja. Ok, det er skiftet som må svære. Jonas sa att du må bare svære sin drakter. Ok, neste. Takk om ord. Her. Ja, det var sånn det også. Det er ikke tikkert ei om du galt vi. Det nekker som har klod i salen, så kanskje jeg kan hjelpe her? Så det helt det som var. Ok, så er det med skunder det som var. Nå var Salja først, Anka. Ok, hvor var det her, Salja? Samuel. Hatta var Samuel. Okej, så mer sen svär en andra. Yes, fem steg till Salio Jonah. Okej, nu har vi 1 2 3 4 spelare där. Okej, nu kommer 3 2 8 här. Kom nu. Vidar dit. Här får jag spela ner från salen. Kött. Skånta i sig. Okej, hej Jonas. Ja, jag var inte kvar. Skånta i sig. Okej, vi ser att vi släpper oss för. Adam och Isak. Abraham och Isak. Det passar. Det var Abraham som offrade Isak. Eller, inte offrade han. Okej, nu är det 2 kom fram om tid. Okej, här är 3 rätt där. Och tack så mycket. Här. Okej, det här vidare långt. Vad var det här, Annika? Tampuster visste sonaren. Det passar. Okej. Okay. Spänningen, han höll vi. Okej, okay. 2 efter. Prova. 3 2 8 nu. Oj. Var du långt? Kan vara det? Daniel Lille. Daniel som var lebele. Okej, till bäge. 5, 2, 15, 16, 17. Vi tar vad långt vi är. Men, vi tar det sista. Kanske att det klara. Tack att du samma. Ta var här. Nu var Sonja först. Kan du rätta dig? Noah. Yes, det var Noah. Okej. Det var 5 till Jona och Sonja. 5, 2, 15, 20, 25 till Li 8 och 5, 2, 15, 20, 22 och här var det jämnt. Yes, vi tar en liten vinning till vinnaren här. Yes, vi må klappa för vinnaren hon. Tjär så väl, du kan få en sådana. Och en sådana, och en stund, och en stund. Tjär så väl. Yes, tack för det. Tusen takk for det. Altså, tid er cool. Har du ikke mye om du, vel? Har du ordentlig skikk? Tid, vi har hørt søvnene om stjøttene, vi har hørt jøle-evangeliet,
við að kappast og faktisk og hugsa forskjellige jóla eller sövur og bøypna. Nú veit þess að sang og svo fyrir að høyra eina jólasöva som veldig spennandi að lusja eitt. Så vi er ikke liv enn, og til suttje vi får høyre øyne, vi suttje en dukkeløyk, 18 år til neste søvne. Så det synes jeg ekte. Tid orska møyre. Orska det da vi gjør, synes jeg sett. Godt, det var godt. Du folk ute i kafeterien i øyne? Altså, si det folk her ute og møte, eller så? Nei, godt. Vi visste ikke om det passet inn her i det. Nå, men er du klar? Ja, synes jeg sang, og så kommer jeg inn og forteller om en søv. Nu för att vet att höra en söva och det är en söva om en verklig händing. Det är frasöknen om ta Jesus var fötter. Du kan ständra det här. Ja. Sövan börjar i Nazaret. Här är en liten byggt i Israel och vi hör om Josef. Og Maria, som var så gav, og de atle var giftast. Her ville Maria øsne feien, men en dag sier Maria at hun for å få et baden som skulle kallast soner gods. Josef, han ble så kløkker og bensjen, til at han visste at han, de hadde ikke vært sammen, til at de skulle giftast. Og medan Maria la og svev, så kom angelen Gabriel til henne. Men Maria visste ikke ordentlig om det var ordentlig, så hun svev og gjør. Men så vakna hun, og ta seg i angelen ved Maria. Hun sier, «Høyl være du som nøye hever finnje. God vittig. Du skal ikke være bensjen til å funne nøye til gode.» Du skal være ved baden og øye en son, og navn hans skal være Jesus. God hever utvalgt det til noe særligt.
Tu skalt vera mamman til Jesus, segi ønsli med Maria. Maria, hon følte at hon blei så glad, og hjertan hon til ønslin segi det vi henne, at hon skulle vera nekka særligt fyrir Jesus. Ønslin segi at Gud skulle signa henne og vera vi henne. Maria vera sindur bengjen i fyrstene. Men så segi ønslin vi henne at Gud skulle ansa etter henne og vera tjóan. Så hon lustaði etter öllum som ønslin segi og hon gömdi årene som ønslin segi og hjertan hon. Hon skulle fua sonen som skulle vera sonur Guds, segi ønslin vi Maríu. Og han skulle vera kongur om allar ef. Maria spurte, hvordan kan det bli til? Det ljóa jeg sin løy, men ønslen sier vi henne at heila anden skal komme iver til, og kraft hins haksta skal skugga iver til. Tui skal øysne hitt heila ja, som bore veri i heim, vera sonur Guds, og han skulle vera staurur kongur fri alt falsk. Maria var a sindu klökk av hessum som ønslen hei sagt vi henne. Men hon segi, så er det tænast og kvinna herrans, veri mer etter som to hefur sagt. Og så var ønslen vekk. Gabriel far heimattur til Gud, og Maria, hon var vi baden. Maria segi det fyrir Josef, som var hent, at ønslen hei sagt vi henne. Josef, han var en gaur med av vår, han var sinde bensjen i fyrstene, om etter som Maria er sagt. Men han ville gjerne være papen til Jesus og medveren til Maria, til å si han. Men Josef og Maria bo i Nazaret, så sier kejsaren, som er Augustus, at ødel som bo i landet noen skulle teljast. Han ville vite hvordan folk bo her. Josef og Maria, de måtte færa til Betlehem, til at det var her som de var fra. Det var lengt av genga, og Josef og Maria måtte færa vid øynen asna. Du skal ikke være bensjen, jeg skal løya deg og halde teimen medan du røyer, sier Josef. Og så færa de av sted til langa løyina til Betlehem. Det var øysne myst medan de gingo, og tar de komo, så var det fullt alla stan. Det var ikke plass under nøkron gistingar huset. Alla stan finket det samme vita. Det var ikke plass. Maria, hon orskar ju faktiskt ordentliga langur a genga. Det var helt kött att hon skulle öja badne. De löjta och löjta och men det öjnast att det funnå. Det var ett tillhåll här som sägen är platt och lite. Josef, han huxade att kanske han kunde röjna att göra en sång vid Hötje, här som sägen är platt och lite, som Maria kunde lätta sig här. Mån det här för att rycka. Det är som och nåtterna åtte Maria, Jesus badne. Hon visste inte kvar hon skulle lätta henne sova. Men hon helt anna fauninjen så lunge som hon orskade och så fick hon ett husgott. Hon röjva i han och leja han i en kroppo. Josef och Maria var äckvilliga glädje. Kjallt om de bär högt en kroppo till Jesusbattnet. Här la han i kroppen i Avstra. Och Josef säger bara vi att han skulle öjda Jesus. Och så såg man nåtterna som Maria och Josef fick och Jesusbattne så var det några hirar här i grannalänen. Tar helt och vakt i vi säger av följtjönån, tatt vi Betlehem, tar ansa och efter säger någon så ulvaner inte skuld och täcka när han säger. Men knappliga vara störstliga hos, tar i vars först och jönta mot en ulvård lakkost, men så tar sig anker och ljusen och tar vart en angel, tar blivit uppbatt och bänknar. Men så uppdagade jag att han säger vittar, inte vara bänkner, säger ängslen.
Tykkun er det en frälsare föddur till Jesus. Han ska vara tyckare frälsare. Hese blei på skulle fära om allan höjmen till öll folk. Han säger hirane skulle fära till Betlehem och här skulle där finna badne röjva och göna kroppo. Det var ta löje huxa och hirane att en konkur skulle lytja och göna kroppo här som sägen är platt och lytja. Skunda av sig rast det. Det att de måste finna den där konjen till högt och anglande sagt vittar. Då visste du väl hver säger på att du har vera. Så då visste du hva en vetar skulle du fære. Då skundet av seg. Då de kom og så såg du der paddene i kroppene. Då funnet Marie og Josef. Og tar søtt og fra for Marie. Og Maria leser årene i Jema. Men det var også nekker vismenn som var avveis ur Østerlondon til Jerusalem, hessa som og nottena, og tar sjåene stjøtten og lysa, og tar høtt og lyse profetene, så tar visst då at den stjøttena skulle sia fra ta i frelsaren var føtter og i Israel. Tar måtte skunda seg å fære løyte etter i nyfødda kongen, så tar helt og fyrst at tar måtte fære til slott i å løyte, det att det var ju en slotte måtte det vara kongren var fötter. Herodes var konger i Israel. Han var en ändor konger. Han visste ju inte om några nyfödda kong. Vismänner sötte kvart och rätt att säga. Och att han märkte att en konger var fötter. Herodes säger där. Säger mig, ta inte finnan. Du så må ju ösne komma tillby han. Sötte där. Men faktiskt att lägga sig att drepa Jesus det att han räknade vid att Jesus måste för att täcka valdet från sig. Vismänner fyllt och stjötnene lyka till att komma till er som Jesus baden la i kroppen i Betlehem. Och det var löje att Jesus baden la och gör en kropp av strå och sa där. Men tar visst du att detta var han nyfödde konkurren till att tar kända skrifterna och stjötnan har ju vurs dem nyare. Tar tilbå Jesu badne og gav honom gaver og gull og røykjelse og myrro til gaver som man bæra djevur til kongar. Men Maria, hon var offeren av hesum som Gud hei gjørst og hon var ordelig glæd. Gud hei vi dreig med sagt vi vismennar at tar skuld og ikkje fær atterle rådes. Jag säger honom om det som tar ut funne så tar för helter en annan ve höjmator till landsutt. Hettar var frasöknen om Jesus, Guds einborna son, ochkara herra som är gitten av höjlaven anda och born i höjm av Mariumoj. Wow, sås du at Jesus fikk godlig gave, men Jesus visste sikkert ikke at han fikk så. Altså helt i år. Men altså, hva skulle Jesus bruke godlig til? Skiler du ikke? Hatt av gaver som ryk, folke og kongen. Wow! Men altså, det var ikke det som var så... Omrande i søvn, ja, hva at Jesus fikk gav, va? Men jeg elsker gaver, det er så spennende! Men, vismennene, da vil du finne Jesus-badene, du at han var blant konger,
ein kongur som fatt seg búja langt etter. Så gav han til Jesus, det var fyrir høyran. Men du, Mala, vorst du eldu at da Jesus blei føddur, da fingu vi døysen gjennan gavu. Hæ? Jeg minnst ikke jeg finnst nekra gavur fra Jesus? Jo, jo, ætla finnst jeg nekra sera, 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 sera gav. Say what? Hver hon? Bøtnene, vita tid hver gavan Nei, Mala. Ikke en gava som innpakket papur. Altså, det en gava som faktisk ikke kan pakkes inn. Kanskje bøtnene kunne hjelpe å kunne fortelle Mala hva gavan vita tid? Ja, kom. Det noen som vet? Ja, altså, ja, nemlig det her. Største gavene som vi kunne få til hver Jesus. Du så kom vi teke med å dronen på frest og kom i mannen. Jeg elsker gaver, og hatta i hvert fall en stor og fantastisk gave. Ja, det alltid oss. Men til oss litt tog jeg vil holde jo. Vi minnes de største gavene vi nærkant jeg vinner, og vi høyre han hver jo. Men hvordan kunne vi høre Jesus nå? Gjerne ikke det at vi synes ikke. Gå, Julius, kunne vi ikke få sangerne oppe og høre Jesus vi har sagt ikke? Jo, det alltid jeg husker. Skulle vi ikke bare gjøre det? Skulle vi ikke bare råpe Kristina og be henne komme og synes ikke? Jo, kom Kristina. Kunne vi synes ikke gledelig jul, please? Ja, kom. Yes, hun kommer nå. Tusen takk for det, Malla og Julius. Det alltid så stortlig. Vi får enda vi å synge gledelig jul. Vi har vi får ødler å søke opp. Og det det sørste som vi har skrønne her inne. Men tar vi får ut at nå tar sannsjen, så må vi få lukke å kjøpe akkurat sin tur, du vet er nok som jeg. Og så må vi lukke alt disse frastøvnene. Så vi får be at de som her nere, tar vi til livet sin tja, så ganger de ut og boer horene være åpne her ivre. Og så får Birgit og Hanna og Rebecca og Maria til å komme standa ved horene. Og så får alle bøttene og en pakke. Og så kanskje vi kunne lukke hos om at ikke tråk åkken ut, så vi ikke kommer så grulig at tatt det for nøren. Og ta i teier og som nøklunda blir tømt ned om tre, så kan alle tid som på balkonsene komme ned og ut av knorene, og alle få pakker, vi tar talt og vi tar nok til Så alle få. Skal vi lykke røysakene opp? Og så be en av storte bøn, og så synes jeg vi gleder jul sammen. Og neste sønne dag, ta her vi det sørste badnemøte i Arie jul, og ta det etter klokken halvgående 11. Og skrøy en jøgn vikna, hun satt inn i høyma sinne. Takk, Jesus, for å hende morgen. Takk, Jesus, for at vi kunne samlas feir. Jeg blir om at disse jølene feir, at de skulle bli noe særligt for alle de som her, og for åkken og alle førjen. Jesus, jeg blir om verden og verden over åkere familier, åkere bøtten, og åkere til gamle, til eldre, til som kanskje føler seg ønsomme, eller heter en særlig jøl, kanskje til sommeren. Jesus, jeg ber om at du vil tja til med ødlom for her. Hjelp dere om å minnes til deg som vi kunne være noen fire. Jesus, jeg tar deg for at du vil holde hånden i råkene ødlom for her. Og jeg ber om at du skal ikke bare være en søve i ødlom for her. Men hvis det noen som mangler å ta med deg til Jesus og få oss av frelse og visne, så ber jeg om at jeg skulle få deg gjørst. Og Jesu navn, takk for at du har stans til å si deg være for. Takk for jølene. Amen. Gleeliel, you are a vim lane.
first.